Hei, jeg heter Karina Holkim. Jeg var jo utsatt for en fallskjermulykke i 2006, og da knuste jeg begge bena mine fra hoftene og ned. Jeg fikk 4 brudd i venstre lårben, og da har jeg da fått litt sånn margnagle som går oppover hele her. Knuste begge, eller brakk begge knærne, og så hadde jeg da 21 åpne brudd i den høyre siden her. Så der har jeg jo åpnet opp dette benet her da, gang på gang på gang på gang, for de har gått inn og ut, inn og inn, ut, inn og ut. Jeg hadde også åpent brudd her, jeg hadde åpent brudd her, her kom kneet ut igjennom faktisk låret. Og de har også måttet åpne opp her, som gjør at muskulaturen er helt borte, den har tatt seg en liten ferie. I tillegg til dette her, så har de jo da valgt å gå igjennom på begge hoftene mine, hvor de har måttet operere også bak en runde. Så hva kan vi si? Kroppen er jo blitt litt herjet med. Og det som var morsomt var at det var en gang jeg var i et basseng, og da kom det en liten gutt bort til meg, så spurte han meg, «Du, har du blitt angrepet av en hai, eller?» «Nei», sa jeg, «har ikke det, men jeg ramlet ned fra himmelen». Og da ble jeg sånn, «Wow! Oi, det var jo enda kulere!» Så løp han bort til mammaen sin. Mamma, vet du hva? Den damen der, hun har ramlet ned fra himmelen. Så da fant jeg ut at det var kanskje ikke så verst å ha kroppen full av arr allikevel, når man tross alt hadde overlevd og ramlet ned fra himmelen.